Selv om vi er moderne mennesker i det 21. århundre, virker det ofte som om hjernen vår sitter fast i steinalderen. Når vi ser noe vi er sugne på, forteller hjernen vår oss det. Noe som gjør at vi bruker pengene på småting som vi kan få med en gang i stedet for å spare. Slik at vi kan kjøpe noe vi drømmer om senere. Spare handler om å forstå at hvert enkelt valg som blir gjort enten vil ta deg nærmere eller lenger unna drømmen din. Og mange små beslutninger kan gjøre mirakler over tid. Så enkelt er det. Eller kanskje ikke så enkelt, men du skjønner. Øvelse gjør mester.